klasse, i dag så skal dere få lov å starte på en oppgave i engelsk som er på ukas periodeplan. Da går dere inn først i kunnskapssyn, så går dere inn på OneNote-boka deres med lekser, åpner opp en ny side under det som under inndeling av uke 6 og 7. Tar en ny side. Her er det norsk som står her, men dere tar en helt ny side der, som dere kan kalle for prepositions, engelske preposisjoner. Kunnskapssyn, det er et sted som både lærere og elever kan logge inn. Her kan elevene skrive i tekstdokument, de kan regne i regneark, de kan laste opp filer, lydfiler og videofiler. Her har de også mailen sin. Og så bruker vi et program som heter OneNote. OneNote, det er en digital ringperm som elevene kan dele opp i fag og i så mange sider de vil. Her har de muligheten til å laste inn dokumenter. Her kan de legge inn lydfiler, her kan de legge inn video. Og det som er veldig fint med OneNote er at læreren kan dele dokumentet og kan kommentere eller legge ting inn og skrive ting inn i elevenes OneNote-bøker. Har du vært inne og sett på vurderinga fra forrige periode? Ja, jeg var der i går. Ja, jeg sjekka. Kan ikke jeg få lov å se? Ja, hvis du går inn og så kan vi se på det. Her er vurdering av lekser, kjempefint. Den største fordelen med å bruke kunnskapssjua, sånn som jeg har sett det, er at det er veldig motiverende for elevene mine. De kan starte på en oppgave på skolen som de kan fortsette på hjemme. De kan også starte på en oppgave hjemme som de fortsetter på skolen. Og så kan jeg og elevene mine ha en kommunikasjon underveis i forhold til arbeidet deres. Vi har 2-ukersplaner, så er det veldig lenge å vente med vurdering til uka, eller de 2 ukene er ferdig. Da kan jeg gå inn underveis og sjekke at de er på riktig spor. Så kan jeg korrigere inne i skya, og da ser de det som jeg har skrevet, og kan rette opp i det. En del av dere har jobbet nå med fortellingen. Noen har begynt videre på loggen om fortellingsskriving i OneNote. Så ser jeg også det er noen som har kommet i gang med tabellen i Word. Dere har til i morgen så har jo dere en lekse, en norsk lekse. Og det er at du skal skrive leseloggen din i OneNote. Når jeg første gang sa det, at den leksa her, den skal dere nå gjøre i OneNote på kunnskapssyn, så ser jeg en del for en litt sånn lettelse. Åh, så deilig! Så moro! Og jeg legger vel mest merke til det på elever som ikke har kanskje den største motivasjonen for lekser, som nå synes det er lettere og litt spennende. Kunnskapssyn kan vi jo tilpasse opplæring til eleven på en litt enklere måte, både med den kommunikasjonen jeg har med hver enkelt elev, den tilbakemeldingen jeg gir, eller fremovermeldingen, hvor jeg kan da tilpasse eleven hva er det den eleven har gjort bra, og hva er det den eleven skal jobbe videre med. Hvordan tror du det blir når dere kommer skikkelig i gang med leksene, å få tilbakemeldinger fort fra læreren? Hvordan tror du det blir? Jeg tror det blir veldig bra på en måte. Da slipper vi å vente til i hvert fall en uke etter på fredager på en måte. Hva tenker du at du kommer til å gjøre da når du får en tilbakemelding fra læreren? Er det bare noe du kommer til å lese, eller tror du at det kommer til å være noe du kommer til å jobbe videre med? Det er jo mer noe med tilbakemelding å jobbe videre med, og da kan det hende at det blir litt lettere å holde kontroll på tilbakemeldingene i kunnskapssyn når vi har OneNote og blar over de forskjellige leksene og ser på tilbakemeldingene. Jeg tror at veldig mange lærere nå er personlige brukere av IKT på en helt annen måte for bare 3-4 år siden. Og så ser man at mye av det man bruker det til privat kan også brukes i læringsarbeidet. Så jeg må si at det er veldig mange som
tar i bruk IKT på en veldig god måte. For utfordringen er å se hvordan du kan bruke IKT på en sånn smart måte. For å gi mer læring, og ikke, kanskje ikke bare bruke IKT som en skrivmaskin, eller som bare for å skrive eller bare for å regne, men at du bruker ja, lyd og bilde og har mange måter å... Du gir elevene en helt annen måte å uttrykke seg på, som jeg tror er veldig bra.